sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney her i dag. Først og fremst vil jeg bare beklage for at det ikke kom ut noen episode på mandag, men det var litt ulike årsaker til. Det gikk litt til 100 for meg i helga, og jeg driver og forbereder en Halloween-serie som kommer i oktober. Og da gikk egentlig all tiden min, og plutselig så var mandag der, så... Ja, sånn er det i alle fall med det, så derfor så gikk da mandagsepisoden bort, og tirsdagsepisoden av La oss bygge. Så sånn er den saken. Nå er det egentlig ganske lenge siden jeg har spilt her, så jeg husker egentlig ikke helt, men jeg husker at hun godeste Søvni skulle få lov til å få litt fokus i dag, så... Da må vi egentlig bare vente til hun kommer hjem igjen. Da kan du gå og skifte bleie på han. Jeg er litt usikker på hva som skjer her nå. Gå på pottet. Så kan du... Går det an å få noe sånn lære å snakke eller et eller annet sånt nå? Hjelp, bleie, bad... Jeg kan bare kose med han, da. Han er stupsulten. Du kan da gå og... Har vi noe mat i kjøleskapet? Det har vi ikke. Så da kan du så lage litt mat, servere frokost, og så pannekaker. Skal vi se hva skjer her? Han har gått og lagt seg, han. Du kan da gå og snakke om prinsesser... Da må man bare ha litt sosialt. Snakk. Og snakk om superhelter. Brille traff Max på skolen. Snakk om favorittfarge. Og kjære gøye alle grimaser. Kom til nivå 2 i bevegelse. Nå kan minsten gå opp trapper. Man kan også bryte med en voksen. Du... Er kjempesulten, så du trenger litt mat. Kan du da gå hit? Vi må huske å betale strømmen, det må vi ikke glemme. Uferdig oppgave. Når sinnetagen kommer til timen, innser han at semesteroppgaven skulle leveres i dag. En oppgave han skulle begynt på for mange uker siden. Han ser hevet med oppgaver ligge på kateteret til læreren. Det eneste han trenger er et par minutter alene med en av dem. Skal han prøve å kopiere oppgaven til en klassekammerat eller tilstå? Altså, jeg tenker at sinnetagen, han er et barn, så det mest etiske er å tilstå at du har gjort en feil. Men så er det sinnetagen da. Så han kan jo egentlig bare få et raserianfall, og så sier læreren bare greit, greit, greit. Bare rone. Så skriver han. Skal vi se, proset kom til nivå 3. Å Gud. Læreren er opptatt med å skrive på tavlen. Sinnetagen tar den øverste oppgaven under skjorten og sier at han må på do. Etter noen minutter har han en ganske overbevisende kopi i ryggsekken. Fett! Hvem andre enn sinnetagen kunne klart det der? Men du, kan ikke du gå og ta deg en porsjon? Og så, Snøhvit, hvis jeg kan få lov til å skifte over til deg. Du trenger sosial. Kan du gå og snakke med Kabir? Og vet du hva? Apropos det. Det viser seg at jeg har egentlig juksa, fordi Martin Dahl kjenner jeg ikke. Martin Dahl er nå i huset mitt. Så jeg må bryte litt regler her. Du må gå og gi han sparken. Kan du gjøre ting, please? Og jeg er litt redd for at Kabir har noen bugs på seg. Så det jeg gjør her nå er at, først og fremst, Morten. Oh, Jesus Christ, kan du reset sim? Der ja, det er et eller annet med den der saven her, for de andre spillene mine er ikke sånn. Men kan du gå og gi han sparken, for han har ikke lov til å være her.
Og så vennlig. Jeg kan ikke få han til å dra. Så det vi da gjør er resetsen. Morten Jakobsen. Problem da. Vil du ikke ha med mer? Greit, men det blir 98 semillioner på dagens arbeid. Det greit. Du har vært der, og du har gjort en jobb. Det helt i orden. Kan vi leie en tjeneste? Ok, da han avsluttet. Og da går vi da på... Ja, skal vi ta en av barna da? Være litt sosial med de. Skal vi se vennlig. Flashkort. Lære bort dyr. Du trenger først og fremst å gå på do. Da kan du få hjelp av kapir. Og du... Ja, kanskje du kunne ha spist litt mat. Han mett, og du kan kanskje ta deg litt mat, du også, altså. Ja, men hvis du ikke har lyst til å gå dit, så kan du... Gidder ikke å kjøpe en barnestol. Rydde huset. Kan du ta deg en porsjon? Blygen er trøtt, og han trenger moro. Hvor langt er det igjen til før de... En dag igjen. Greit. Og da er de to siste her da... 5 dager. Greit. Søvni og barna... Oi, han stjal et eller annet. Hva var det han stjal? Lystig stjal en bok? Ja. Men, Søvni, da kan du gå og ta deg en dusj. For nå skal vi fokusere litt på henne og få fullført det her målet henne, som å treffe 4 nye simmer. Da tenker jeg at vi kanskje kan ta med Snøhvit. Hun er egentlig veldig trøtt. Ja, hun burde egentlig sove. Jeg hadde egentlig en litt annen plan for henne. Kan du gå og ta den lula mens jeg fokuserer litt på henne? Kan du da gå og spise? Kan du please? Takk til deg som lastet ned Windbird Cabin. Det er egentlig et hus som jeg prøvde å bygge til familien her, men så, mens jeg bygget så ble huset alt for lite, så jeg kan ikke bo der. Så det er mulig kanskje å skippe at flytter litt. Vi får se da. Hvordan ligger hun an her nå? Greit. Du er sulten. Kan du gå og ta den personen? Å, herregud, det er så mye lyd her nå. Ta en person! Og kan ikke du bare gå og legge deg da? Du kan gå og legge deg. Det er snart bursdagen til Blygen. Og du kan gå og legge deg. Ja, men nå tenker jeg at Snøhvit og What's Her Face, altså jeg må kalle av Askepott, for jeg glemmer hele tiden navnet hennes. Men i hvert fall, de kan dra i parken. Har vi noen park her egentlig? Vi har en der. Vi skal ikke ha med hele gjengen. Vi skal ha med Søvni. Først og fremst da. Er det... Fordi kanskje vi skulle prøvd å... Kaféen... Fordi, altså, det som er greia er at egentlig
så tjener du mye mer på å skrive bøker enn å male. Så, nei, det var det ikke. Så da kan du egentlig bare gå og bare male et middels. Og så fokuserer vi på henne. Der det en sim som du ikke har møtt før. Vennlig introduksjon. Så det en sim bak der, og så kom det en der nå. Du, ikke stikk av. Skal vi se. Vennlig introduksjon og vennlig introduksjon. Hvor mange vi på da? Tror jeg vi på 4. Så 5. Er det bare meg, eller er volumet veldig høyt her nå? Jeg tror jeg bare skal prøve å skru den litt. Kom igjen da. Lucas Munch. Kom og gå hit på han i stedet for. Du trenger barnevenner. Der den ferdig. Neste da kom til nivå 5 i sosiale ferdigheter og få en bestevenn. Så da får vi gjøre den litt senere, og hun holder på å sovne her nå, så egentlig så burde vi reise hjem. Men vi kan så leke litt sammen her. Oi, shit, det gikk fort opp. Ja, da hun egentlig klar for å reise hjem, men også... Snøhvit, hvordan går det med deg? Er du snart ferdig med bildet ditt? Jeg vil i hvert fall få solgt det før vi drar her. Du selv til samler på 349 millioner. Kan du... Ok. Her enda? Åja, hun har sovnet, ja. Greit. Der hun på vei hjem, og der du på vei ned. Da kan du dra hjem. Så da bare skifter jeg da til en av de som hjemme. Så slipper jeg å vente på at de skal gå hjem. Det egentlig litt kjedelig å være med på. To be honest. Jeg merker i dag så... Jeg ikke like skravlete som jeg var her om dagen. Altså det liksom med dagsform å gjøre. Som jeg sa da, så skal jeg egentlig prøve å bli litt mer sånn på småsnakk, sånn at jeg klipper minst mulig, men... Denne episoden her ble egentlig bare litt kastet over meg, så jeg skulle egentlig ikke filme den før senere. Men ja, sånn går noen dager. Egentlig veldig høyt enda. Kan du ta med de hit, så jeg tar med sønnen hit, og så må du bare gå rett og legge deg, for det blir dør snart og sønn. Og så ta med sønnen hit hit. Og så kan du gå og legge deg. Du må gå på do. Det var feil do. Der, og så kan du gå og ta den du kjøtter på, og så kan du gå og legge deg. Han egentlig ikke så veldig trøtt, men det egentlig litt greit å gjøre det likevel. Kan du gå og gjøre noe moro, for eksempel ja, spille et sjakk? Du har gått og lagt deg. Lysti må egentlig skikkelig på do, men han må få spise litt. Ta et kjapt måltid og frokostblanding. Blyen trenger moro og sosial. Men du da gå og ham og lek. Du må på do, og det klarer han ikke selv. Men da kan du egentlig bare gå og legge deg. Du må på do, og det klarer du heller ikke selv, så da kan du gå og legge deg. Og så kan egentlig du gå og legge deg, og så går alle sammen og legger seg, og så tar jeg klipper til. Det skjer noe litt mer spennende i morgen.
Da klarte Sinnataggen milepælet sitt med å vinne tre slag med sjakk, og da etterpå så skal han da komme til nummer 5 i mentale ferdigheter og gjøre lekser to ganger mens jeg konsentrert. Så det vi da... Åh nei, det noe som ødelagt doen! Ja, greit. Men uansett, ta et kjapt måltid, og så kan du gå og legge deg etter det. Lystig, du trenger egentlig litt moro. Der har hun våknet opp. Nei, ikke gå vekk henne. Kan du få deg et bad? Selvfølgelig måtte du gjøre det der. Kan du gå og lage noe mat? Og du kan lage litt chili partystørrelse. Kom til nivå 2 i mentale ferdigheter. Nå kan Lyste spille aritmatakk på datamaskinen. Det har vi ikke, men det burde jeg egentlig prøve å få til. Fordi, som sagt, så bøker litt bedre å tjene penger på enn... Åh, herregud, nå våkner alle her! Åh! Men i alle fall, det mye bedre enn å drive og male malerier hele tiden. Der du oppe. Åh. Nå må egentlig på do. Men da bare gjør vi sånn, og så går vi på neste mann her. Ta en dusj. Jeg er egentlig sulten av nå, så da kan du gå og ta deg litt frokostblanding. Blygen. Er sulten, hva driver du med? Ødelegg skoleprosjekt! Nei, nå flyr jeg. Du også. Kan dere gå hit? Her kommer det mat nå. Kan du sette den fra deg, please? Ta en porsjon. Og ta en porsjon. Åh, ta en porsjon. Hvorfor setter de seg? Why? Oh my god! Jeg skal prøve å ikke bli så sint som jeg har gjort før, men jeg blir liksom ikke overrasket over ting lenger. Han trenger egentlig å konsentrere seg. Men jeg tror kanskje at vi skal gå og legge oss. Klokka 6 om morgenen, så egentlig så skal vi snart på skolen. Du kan gå og reparere den etterpå. Og jeg må huske å betale regninger. Jeg klarte det. Åh! Det bra ene småbarn skal bli voksen i dag. Nei, barn. Skal bli voksenere. Men da kan du gå og spise litt mat. Ta en person. Søvne. Må skikkelig på do. Åh, hun kommer til å tisse på seg. Ja, hun tisser på seg nå, egentlig. Kan du komme deg ut av dusjen? Så kan du gå og ta deg litt mat. Gå på potte. Han skal egentlig få gjort det, men... Ok, slutt å spise nå. Fordi du må gå og ta deg en kjapp dusj. Han tisset hun på seg på grunn av broren hennes brukte 100 år i dusjen. Og så det jeg egentlig også burde gjøre her, er å få en do til. Fordi det er egentlig litt for mange med 8 simmer på et bad. Kan du... Ok, nå starter denne reglet her, så da tar jeg egentlig bare og klipper til vi er ferdig med den. Ok, det jeg begynner å mistenke litt her nå, er at selv hvor mye jeg har satt pris på Kabir til nå, så er jeg kanskje litt redd for at det er han som gjør at hele spillet legger seg.
Fordi det et eller annet feil med han, og nå står alle bare stille her, så... Jeg fikk et tips om å lagre, og at det skulle bedre seg da. Men det ser liksom ikke ut, for det andre gangen jeg lagrer nå. Så det ser liksom ikke ut som at det heller egentlig løsningen her. Der da! Det bare noe jeg skal vise dere det, at det ikke funker, at det funker. Men jeg tror kanskje at vi nødt til å gjøre det da, kanskje fordi vi har hatt Kabir ganske lenge. Han har vært mye hjelp, men det kanskje på tide å prøve å klare oss litt på egen hånd. Nå det jo egentlig bare igjen tre småbarn, så, og den ene blir jo barn nå snart. Jeg tror egentlig jeg bare skal ta så lage en kake med en gang, og få Blygen til å bli et barn. Legg vekk den, og legg vekk den, og så kan du lage noe mat. Rektor på besøk. I dag rektor på besøk i klassen til Brille. Alle må oppføre seg pent og ikke avbryte timen. Dessverre har eleven som sitter bak Brille bestemt seg for å dytte borti ham med noe. Skal han overse det, eller be den andre eleven om å gi seg? Kan du ikke bare be han om å gi seg? Skal se hva som står der nå. Brille skriver en lapp og sender den til den andre eleven. Slutt med det der, eller så sier jeg det. Den andre eleven ruller sammen papirlappen og kaster den på Brille, men han bommer og ruller bort tuffettene til læreren. For en gang skyld det noen andre som får problemer, og Brille får ikke kjeft engang. Det bra. Ja, det akkurat det samme som skjedde der nå. Så bokstavlig talt akkurat det samme. Men hva skjer med dere borte her? Kan du gå og ta deg en lur? Nei, ikke snakk med henne. Kan du gå og få pottehjelp fra Kabir? Og du må egentlig få deg et bad også. Driver du deg med dans? Dans til hva da? Der sovner hun, så gå og ta deg en lur. Kan du gå og få pottehjelp fra Kabir? One eternity later. Kom igjen da, du klarer det her. Kan du ta på bussjøstis? Som vanlig så klarer ikke du å sette den langt nok ut, sånn at du av en eller annen grunn ikke klarer å få tak i den. Sett på bussjøstis. Sånn, og så kan du gå og sove. Gå og ta deg en lur. Gå og ta deg en lur. Du kan ta deg et bad. Sett på, så kan du da gå og stable deg der. Så da neste skal sønne invitere Elsa som går i klassen. Det helt greit. Elsa og Max kommer på besøk nå. Lystig stjal hun mens han var på skolen, fordi han har klett en mann. Sønne stuptrøtt. Gå og ta deg en lat lur. Nei, jeg gidder ikke å henge. Nei, ikke sitt. Nei! Ta en lur. Ta en lur. Og gå på do. Og ta en lur. Kan du hjelpe med kakeløs av Kabir? One eternity later. Å gud, det tar så lang tid. Så i mellomtida da, så tar jeg bare og går inn i byggemodus her, og så kjøper meg en liten PC, sånn at Snøhvit da kan begynne å skrive litt. Elektronikk var den billigste PC-en da. 800. Det skal vi få til. Kan vi sette den der? Og så må vi ha en stol. 30.
Den går ikke an å sette den. Ja, flott. Hvorfor kan jeg ikke sette de der? Søker på grunn av det der, tipper jeg. Så da må vi da gå på overflater, og så kan vi da gå inn her, for det litt bedre miljø der. 300, åh oh, shit, det var dyrt. 200 for den. Vi tar den der, og så setter vi PC-en over hit. Og så inn på komfort igjen. Vi tar en sånn klappstol, sånn. Og så går vi da på snøhvit, og så, skal vi se, må bare pause litt her nå. Skriv en sjangerbok til barn. Blygen. Ja, det rakk jeg ikke. Jeg tenkte jeg skulle prøve å ha sånn der cinematic mode. Gi boka et navn. Tiger tar ikke øynene. Snøhvit. Og de 7 rovdyrene. Dette en barnebok. Blygen Beldre, han var klengete som liten. Da kan han da være sosial. Og klengete, et negativt trekk. Gal, kanskje? Nei, pysete, tror jeg kanskje litt bedre. Da trenger vi også en ny seng. Så da sletter vi den, og så setter vi den sånn den. Jeg håper vi kommer seg fram nå der. Da kan du gå og ta deg en dusj. Ikke smart nok. Jeg har prøvd å gjøre lekser, men de siste oppgavene var så vanskelig. Kanskje jeg rett og slett ikke er smart nok? Hva tror du? Ja, det den der øvelse gjør mester. Brille. Lek med 3 leker og komme til nivå 5 i kreativitet. Kan vi da begynne her med lek med leke og den lilla beskytteren figur? Kommer det da ikke ut? Nei, det gjør de ikke. Jeg har klart å låse ungene inn i et hjørne her. Og hvordan skal vi løse det her da? Hva skjedde med senga mi der nå? Da vel? Får de gått fram nå da? Hvis jeg får trykt på gulvet i dag, gå hit. Ja, da får det gått fram. Lek med leke. Og så tar du da den der. Snøhvit sulten, så hun kan gå og ta et stykke. Sinnetaggen sulten, så han kan ta et stykke. Hun sulten og stuptrøtt, så hun kan gå og legge seg. Jeg tror ikke at de kommer til å klare å komme seg inn der. Hvis jeg flytter den litt lenger bort dit, og så flytter den dit. Hva skjer her nå? Something weird going on here. Hun må egentlig bare gå og legge seg, hun altså. Han på vei til å ta seg en lur bare, det gidder ikke han noe av, så vi går og legger oss. Blygen, kan du gå og spise, og så kan du gå og legge deg etterpå. Prosit, må spise, han på vei til å spise.
Og hun på vei til å spise. Hæ? Hva fudge? Yes. Jeg burde sikkert noe takk for det. Herregud, det blir mye mas her nå. Lille! Kan du bli ferdig med å leke med bare leka snart? Ta et stykke. Den ble ikke tellende av i en eller annen grunn. Kan du gå og legge deg etterpå? Og du trenger søvn og moro. Hun trenger do, og hun sovner egentlig snart også. Ta et stykke, og så går du og legger deg. Nei, vet du hva? Gud! Kan du gå og legge deg? Hun sto her! Og så går jeg inn på doen for å gå... Det var lengre å gå til doen enn det var for å legge seg i senga. Kan du gå og legge deg? Ok, vet du hva? Jeg har veldig på følelsen at det er han her som tuller det til. Jeg har betalt regninger. Ja. Ok, han skal bare få lov til å gjøre ferdig det han driver med her nå. Og imens da, så kan Snøhvit ta rengjøret den der. Fordi jeg avslutter med at vi lar Kabir gå. Det gjør meg vondt i hjertet. Men jeg er litt redd for at det er han som tuller til hele spillet for meg. Er du ferdig der nå, og så kan du da gå og rydde opp det her mens vi venter. Åh, jeg er redd for at vi ikke har råd så der, ja. Avslå. Jeg tør nesten ikke å se på en gang. Åh, Gud, hvor mye ble det? 317! Tenk god, det var bare en bug, mann! Jeg så for meg at det skulle bli drama, så var det egentlig litt derfor jeg gikk inn i cinematic mode. Men jeg er litt treig i dag, så det også klarte jeg ikke. Der er du på vei til å legge deg, og du må gå og legge deg. Og da tror jeg kanskje at jeg bare avslutter denne episoden her nå, og så fokuserer vi litt mer på barna sine ambisjoner i neste episode. Og kan du gå og legge deg ordentlig? Og så ses vi igjen senere. Ha det bra!